Oslo kommunale tjenestemenns skytterlag åpner sin nye miniatyrskytterbane på Stubberud i Maridalen. Lagets formann, Steffen Mærli, fortalte om de mer enn 6000 arbeidstimene som lagets medlemmer hadde lagt ned på den flotte banen, og at banen var blitt til uten utgifter til arbeidslønn. Ordfører Stokke hadde fått vervet som den offisielle åpner av banen. Etter åpningstalene fikk de som hadde strevd sin takk i form av diplomer. Ordfører Stokke ble utnevnt til skytterlagets æresmedlem. Det gjeveste var imidlertid prøveskytingen, der hele vårt verdensmesterskapslag til Buenos Aires i høst var med. Skredegård fant seg ypperlig til rette på banen og skjøt halvt verdensmesterskapsprogram med det meget flotte resultatet 584 poeng. Slik ser det norske laget ut som skal ned til Buenos Aires i Sør-Amerika.